Ok, vi er kommet så langt nå at appen virker sånn som den skal, men vi skal utvide den lista her så vi får noen flere bilder. Og for å utvide en sånn lista så trykker du på det hjulet som står ved siden av lista her. Da får du opp det her, og da ser du at det står lista, står det item, item, item. Det betyr at du har en lista med tre items i, altså tre elementer i. Du kan fjerne elementer fra den, men jeg vil ikke anbefale at du gjør det nå. I stedet så kan du ta der hvor det står item her på siden, og så dra det inn og putte det inn i boksen her. Så ser du at det blir et åpent hull her. Da kan vi legge inn fire bilder. 5, 6 og 7. Sånn. Så klikk du på hjul igjen for å kunne gjøre noe med den lista di. Så nå har denne lista 7 elementer, men som du ser så er de tom, de elementene her nede, så det vi må gjøre nå, det er jo å gå og finne flere bilder, og så putte dem inn i sånne bokser som det her. Så da går du jo til bildesøk på Google da igjen, og så søker du etter noe annet. Jeg skal ikke bruke så veldig lang tid på den søkegreia. Det kan du ordne med selv. Tilbake når jeg har funnet en del bilder, og skal legge inn det siste bildet. Jaha, nå har jeg lagt inn 6 bilder til her. Og skal vi se på hvordan vi legger inn bildet en gang til, så du husker det hvis du har glemt det. Så det siste jeg søkte på var Squid. Vi tar, la oss si vi tar en haj. Shark. Og en shark. Ja, det var litt lite. Utsnitt. Den kanskje. Gjør hajen, tror jeg. Tok så veldig lang tid å få opp, selv om det ikke er så stort. Noen gang så går nettverket veldig tregt. Vi kan jo ta den øverste. Det tok også veldig lang tid, men vi trenger jo bare bildeadressen, så det er ikke så nøye. Høyreklikk, gå til bildeadressen. Tilbake til Thunkable, og så dupliserer vi den siste av de røde boksene. Der. Går inn, og så lim inn den adressen. Sånn. Så ser du at det blir litt sånn, jeg blokker den. Du kan ikke se alle på samme tid. Men nå har vi da 1, 2, 3, vi har 7 bilder der. Vi skal nå se om programmet fortsatt virker som det skal. Så går vi tilbake til design, og så tar vi preview igjen. Det virker som det skal fortsatt. Litt sånn irriterende med de strekene rundt her. Jeg tror vi gjorde en liten feil når vi formaterte det bildet, at vi fortsatt har noen slags borders her. Ja, det har vi, og dem skal vi ta vekk. Sett den til ingenting. Så da tar vi en preview. Streken forsvinner. Og det gjør den. Så nå funker det da. Sånn kan du fortsette å utvide bildelista di. Det er litt artig å jobbe med sånne lister i Thunkable. Lister kan du bruke på forskjellige måter. Så i neste video så skal vi se på hvordan vi kan legge inn en forrige knapp, sånn at i stedet for å gå nedover i lista og så tilbake til start, så kan vi gå oppover i lista og så tilbake til slutten. Men da trenger vi en knapp til. Men kommer vi tilbake til i neste video.